Nå regner jeg med at ryktene har gått om at jeg og Knut Terje skal ha en liten presentasjon på det reiseopplegget vi driver med sammen. Vei ut og se deg glad, gutten. Jeg lurer på om du kan reise deg opp. Så er det som vi pleier. Du kan i grunn godt stå på stolen her, vær så god. Slik som vi pleier når vi er rundt og presenterer. Leif og Knut Terje kjører, for de som ikke kjenner til det, et ferieopplegg nedover til Alicante. Og Knut Terje, han pleier mye å holde planskene mens jeg forteller, så du kan gjøre som du pleier, du kan stå og holde kjeft. Det er gutten sin del. Ja. Som dere ser av plansjen, så er det den turen til Alicante det dreier seg om. Knut Terje, han fikk mersmak av turen ned der etter han var med tante sin her på en tur. Det synes han var voldsomt gilt, og siden den gang har det bare vært onamas, og det er det på spørsmålet. Det Knut Terje setter i høysede når han reiser utenlands til sydlige strøk, det er rett og slett slarappenlivet, at det ikke skjer så jækla mye. Knut Terje, han elsker simpelt hen å sitte og dingle med beina på bassengkanten. Nå kan du ta neste. Da er Knut Terje i sitt rette element og blomstrer han. Gutten her har så mye stress ellers i hverdagen at å komme ned en 5-6 uker og bare sitte ved bassengen, det setter han umåtelig stor pris på. Ja. Hvis du blar igjen, Knudis, så ser dere at vi kaller oss Knut Terje og Leifs bassengferie. Og vi er jo medlem av Reisegarantifondet. Seriøst som bare hekkene. Og det vi garanterer at det sier ikke en dritt på de turene. Derimot så setter vi mat i høysedet, og det er alltid flust med frukt og grønt på de her turene. Vi har sånn en liten disk med bassengkanten hvor publikum kan servere og ta tisse ved enhver anledning. Hvis du blar om, så ser dere at Knut Terje her har laget, du må snu den litt, han har tegnet et sånt skilt som henger over matbordet der nede med bassengen, han har strøv jækla lenge med det. For dere som ikke ser så langt, så står der mad. Knut Terje er jo så kjent for oss som ga en rosa, han har laget det, så ikke det er noe i tvil om å eplene blir servert enn for å si det slik. Vi setter sunnhet i fokus. Hvis du blar igjen, Knudis, så ser vi at menyen består mye bananer, det har vi pustet nede. Vi har epler, hva snu, vi har epler, Knudis. Vi har epler, vi har ananas, og vi har meloner. Knudis, den syns det er ukommens bak. Men hvis det var noen trenger å dra inn i slik en sammenheng. Hold reit, vi går videre med lommer, sa jeg. Lommer, se det. Han er ikke stødig, vet du, i halvmørket. Ja, Knudis, han har lenge nevnt til meg at han tror kanskje ikke vi kan klare denne opplegget helt på egen hånd. Det er litt rett å bare være to. Så han har foreslått for meg om vi skulle rett og slett dra inn min ekskone Britt i dette opplegget her. Og jeg tror du skal få lov til å sette deg nå, Knudis. Du har gjort en fantastisk jobb. Sett deg igjen en applaus. Ja,
gutten i Røyken. Ja, vi har drasset med min ekskone Brit, mest av praktiske grunner. Men for det andre så er hun jækla utanvendt, og det kommer godt med langs bassengkanten. Så jeg tror som en liten trigger til det her reisende, så tror dere at jeg skal få møte min ekskone Brit. Ta vel imot min ekskone Brit! Det du ikke kan skjule, det pynter jeg pleier å bryte og si. Ja, og jeg regner blomsterbøve. Og jeg synes nå at Brita er på en måte nok så hauslig. Vi tog blant annet en karusell en gang i sånn fornøyelsespark. Vi var en hel gang. Og Brita, hun var faktisk den eneste som ikke spydde. Hun brei for seg. Jeg husker enda at jeg sa Brit, Britsen, du har lukt og Britsen. Brit her skal til slutt få lov til å meddele et lite slagord. Hun er en jekkel for å skrive slagord. For oss å selge denne turen. Så Brit, har du med deg noen slagord i kveld? Så kan du dra det fram nå. Jeg vet ikke om du har det her en gang, men... Se der. Har du noen slagord med deg? Det går ikke akkurat med lynets hastighet. Hva mener du går? Se der, Britt. Kan du lese slagordet? Så folk kan bli ordentlig sugen for å bli med Alicante her vi kom. Klem til, Britt. Er du dritlei av ture med bil og med ferie? Hiv deg på charterferie med Leif og Knut Herje.